God formiddag og hjertelig velkommen til en ny månedsgjennomgang på aksjer og renter fra oss i Alfred Berg. Mitt navn det Tommy Hulsund og jeg moderator for dagens sending. Vi sender live fra Alfred Berg studio i dag torsdag 4. mai 2023. Dere skal straks få høre mer fra våre forvaltere her. Vi får inn Torolv Herstad på renter og Leif Eriksrød på norske aksjer. Yes, folkens, før vi starter så vil jeg nok en gang oppfordre til å skrive inn spørsmål til våre forvaltere. Det vet jeg at de setter pris på. I tillegg så får jo dere svar på det dere nå sitter og lurer på der ute. Om ting som berører vår fond eller i markedet. Benytt kontrollpanelet ditt på skjermen. Skriv spørsmålene inn, så vil jeg lese spørsmålene opp anonymt etter forvalternes presentasjoner. Så til dagens invitasjon som dere alle har fått på mail. Den hadde følgende spørsmål i headingen. Optimisme i kvartalsresultater. Ser vi nå til Oslo Børs så vi så vidt i pluss for året. Går vi dog et år tilbake i tid så har det vært nok så kjedelig, nok så flatt, men med litt volatilitet imellom. Noe vi for så vidt har blitt litt vant til. Vi har også som sagt kommet ut i mai, og det betyr at resultatsesongen på Oslo Børs den også godt i gang. Mange av selskapene har allerede levert tall. I dag har eksempelvis tungvekterne Equinor og Telenor levert rapporter. Og det jo da derfor vi stiller spørsmålet om vi nå ser noe i selskapsrapportene som kan tvinge analytikerne til å oppjustere sine estimater. Eller det sånn at den vedvarende høye inflasjonen vil fortsette å sette marginene under press og gi et negativt inntjeningsmomentum i tiden fremover? Vi skal senere i sendingen få høre mer fra Leif, hvordan han leser disse kvartalsrapportene, og samtidig også få siste status på våre norske aksjefond. Og når støvet også så ut til å legge seg rundt bankkrisen fra mars, så har vi den siste tiden sett at vi har fått nytt press på banksektoren, og da spesielt i USA. Forrige mandag rapporterte amerikanske First Republic Bank kvartalsresultater, hvor de kunne vise til et fall i innskudd på 41%. Et pågående bankrønn gjorde jo naturligvis at investorene da ble redde for at banken ville være den neste til å gå under. Og for de som har fulgt litt med da, over helgen så har jo da alle aksjonærer i banken blitt nullet, og banken nå tatt over av JP Morgan. Og det jo derfor betimelig også å stille spørsmålet da om bankkrisen virkelig under kontroll. Vi skal starte med førstemann ut i dag. Det renteforvalter Torolv Herstad. Han skal gi oss en generell update på hva som rører seg i rentemarkedet, og naturligvis også prate litt mer om turbulensen i banksektoren. Så med det får vi si vel møtt, og vær så god til deg, Torolv. Ja, det har vært nok en begivenhetsrik måned innenfor renter, kreditt og kanskje spesielt makrobildet. Og bank og uroen rundt banksystemet har jo vært i fokus, som Tommy var inne på. Det skal vi si litt mer om. Men først litt overordnet. Bak meg her så har jeg som vanlig grafer på kredittpåslag i våre markeder. Henholdsvis da norske, svenske, amerikanske og europeiske investment grade spreader. Og det vi ser her egentlig den siste perioden at nær sagt alle grafene peker nedover, som vil si lavere kreditspreader. Du kan si det har vært litt sånn på tross av markedssentimentet som jeg vil påstå har vært ikke svagt, men jeg vil si moderat dårlig. Og grunnen til at vi har fått spredder inn,
vil jeg si egentlig knytter seg opp mot tilbud- og etterspørselssituasjonen i markedet. Vi har gått gjennom en blackout-periode og kvartalstallrapportering, og da er det veldig lite tilbud av nye obligasjoner. Så det er nok dette som har ledet til lavere spredder i perioden. Så april måned preget av noe spredder inn, tross et ikke veldig sterkt marked. Når det gjelder renter, så har vi sett motsatt utvikling. Renter har trukket ganske kraftig opp siste måneden. En reversering av deler av bevegelsen vi så i mars. I mars måned hadde vi, som dere kanskje husker, kraftig rente ned som følge av bankuroen som spilte seg ut da, som gjorde noe med sentralbankforventningene fremover. Og det vi har sett gjennom april er at fokus har igjen kommet tilbake på de underliggende problemene vi prøver å bekjempe her i økonomien, altså inflasjonen, og hva sentralbanken må gjøre for å bekjempe den. Så renter har kommet opp, kredittspredder har kommet ned, virker i motsatt retning på avkastningen på fondene våre. Så totalen har vært en april måned med brukbar avkastning i fond med medium og lav rentedurasjon, og litt negativ avkastning i de fondene med lengst durasjon. Så i denne grafen så er det våre obligasjonsfond. Og her ser vi altså Alphaberg Nordic Investment Grade, ca. 0,8% positiv avkastning i måneden. Mid duration, altså 3 år durasjon, ca. 0,5%. Alphaberg obligasjon, ca. 15 punkter opp i april. Mens da Nordic Investment Grade Long Duration er ned 0,4% på måneden. Pengemarkedsfondene, likviditet pluss, har hatt en meget sterk måned, både det nordiske fondet vårt og det norske fondet. Men vi ser det nordiske fondet løper nå med en høyere løpende avkastning, og det gir også resultater i form av høyere avkastning. 0,6% positiv avkastning i april, og 0,4% for det norske likviditet plussfondet. Når det gjelder high yield og crossover-mandatene våre, så ser vi de bak meg her. Øverst, Alphaberg Nordic High Yield. Nok en veldig sterk måned, 2,4% positiv avkastning. Alphaberg Income, ca. 1% positiv avkastning, mens Alphaberg Nordisk Ansvarlig Kapital tar igjen mye av det tapte fra forrige måned, opp 1,33% i april måned. Så vi snakket litt om bank i introduksjonen her. Det har vært i fokus, og jeg tror det er grunn til å forvente at det kommer også til å forbli i fokus fremover gjennom to kanaler. Ene er innskuddsflukten i amerikanske banker, og gjerne de små og mellomstore bankene. Bak meg her en litt uoversiktlig graf, men jeg kan si den grønne linjen her er innskuddsveksten i de største amerikanske bankene. Denne turkise linjen er innskuddsveksten da i de mindre bankene, mens den blå hele her er innskuddsveksten i pengemarkedsfond. Og det vi ser her er en tydelig og kraftig pengeflukt fra bankinnskudd og over i pengemarkedsfond. Og det er ikke så vanskelig å skjønne hvorfor det skjer. Gjennomsnittlig amerikansk innskuddsrente i bank ligger på et sted mellom 0,4 og 0,8% årlig avkastning, mens man kan flytte pengene sine over i statssertifikater og få nærmere 5% avkastning. Så dette er en bevegelse som har ligget i kortene en stund, og som måtte forsterkes gjennom uroen og usikkerheten i banksystemet. Og dette har jo trigget mot en del av urolighetene og problemene for spesielt de mindre bankene.
Så dette et kjempeproblem, og det følges svært nøye i markedet nå. Hvilke banker det som har kontroll på innskuddsmassen sin? Hvor det de har store urealiserte tap på balansene sine? Og vi ser også nå etter First Republic at det en del nye banker som under lupen. Så siste ord neppe sagt i denne saken. Den andre kanalen hvor bankuro kan forventes mer på kredittsiden og tap på lånebalansen. Og det vel en god sannsynlighet for at også der kan handle om amerikanske små og mellomstore banker. Eiendom jo en sektor som sliter, og man ser stadig anekdotiske fortellinger fra USA om massive fall i eiendomsverdier. Og det jeg har en graf på bak her hvor stor eiendomseksponering som finnes i det amerikanske banksystemet. Hvis vi ser den grafen til venstre her, så har vi en gjennomsnittlig utlånsbok i de store bankene og de små bankene i USA. Og her ser vi at de store bankene de har en gjennomsnittlig omtrent 6% av balansen sin i eksponering mot commercial real estate. Mens de små bankene har nesten 5 ganger så mye eksponering mot denne sektoren. Og vi ser her utlånene fra de mellomstore bankene til eiendom de siste 10-15 år har vokst ekstremt mye. Og de har tatt ekstremt store markedsandeler på bekostning av de store bankene. Så i denne perioden hvor eiendomspriser har vært svært høye, så har altså de små og mellomstore bankene tatt stadig større eksponering mot en sektor som nå ser veldig utsatt ut. Så jeg tror jo etter kanskje dette innskuddsfokuset har lagt seg, så vil man kanskje på litt sikt flytte fokuset over på reell kredittexponering og hvilke tap som ligger på de ulike balansene. Og jeg tror også her at det de små og mellomstore amerikanske bankene med dårlig regulering som kanskje kommer verst ut av dette. Her har jeg en graf som litt uoversiktlig og rar, men det viser også de samme amerikanske bankene hvor mye utlån de har i forhold til sin egenkapital mot eiendomssektoren. Og vi ser her at flere av de relativt store amerikanske bankene som ligger oppe i 3-5 ganger kapitalen sin i eksponering mot eiendomssektoren. Og samtidig at de har vokst mye gjennom de siste årene. Så absolutt noe å følge med på i månedene som kommer, og jeg tror fokuset vil flyttes over dit etter hvert. Så hva har dette å si da, utover det at det skaper litt uro i markedet, og en og annen bank blir tatt over av FDIC, eller kjøpt opp av JP Morgan? Jo, det har absolutt noe å si i forhold til at bankene må ta vare på balansen sin. De må passe på sin egen situasjon, som gjør noe med utlånsvilligheten. Og det ser vi nå, at banker både i Europa og USA strammer veldig inn på sin kredittgivning. Her har vi grafer og statistikk fra Europa. Denne grafen til venstre viser netto andelen av banker som strammer inn på vilkårene sine mot ulike sektorer. Og grafer under streken her betyr at de strammer inn vilkårene. Så nå ligger altså mellom 20-30% netto av bankene og sier at de strammer inn vilkårene, som kraftig innstrammende. Man ser det har vært tilsvarende innstramming i 2020 og tilbake i eurokrisen samt store finanskrisen. Så dette har potensielt ganske innstrammende påvirkning på økonomisk vekst fremover. Samtidig så ser vi også på denne grafen, det sier noe om
kundene eller bedriftene ønsker lån. Også denne grafen får en voldsom dipp ned nå. Så vi ser at etterspørselen etter lån også går kraftig ned. Dette er tall fra Europa. Her er tall fra USA, hvor statistikken gis på motsatt fortegn. Men det betyr altså, når en stigende graf her, betyr altså at flere banker sier at de strammer inn på vilkårene. Vanskeligere å få kreditt i også USA. Så det er det samme bildet overalt. Bankene strammer inn, kreditt blir mindre tilgjengelig. Og det ser man også i pengemengden. Dette har vært en graf som har florert rundt i diverse medier og blant analytikere de siste ukene. Det viser altså M2, pengemengde i USA, som nå sist måned viste en negativ år-over-år-vekst på 4%. En negativ pengemengdevekst, sånn som dette, har vi sett 2-3 ganger i historien tidligere. Og det er altså 1929, og det er i type 1873 og 1840-tallet. Så det er en reversering av økt pengemengde, som vi aldri nær sagt har sett maken til i moderne tid. Og dette kommer jo som følge av at sentralbankene har endret fra en QE til en quantitative tightening, samtidig som økte renter og bankene som strammer inn, minker tilgangen på kreditt i markedet. Det har vært gjort en del forskning og studies på sammenhengen mellom pengemengde og inflasjon. Og det er en del usikkerhet på liksom, hvor sterk den sammenhengen er. Men enkelte mener at den sammenhengen er veldig sterk, men at den kommer med en lag på kanskje 12-18 måneder. Så enkelte vil påstå at dette her er et meget sterkt signal om at inflasjonen må ned i løpet av neste året, halvannet. Men dette henger sammen. Bankenes kreditgivning, Fed og pengemengde i økonomien. Vi har jo fortsatt et inflasjonsproblem. Det skal man huske på oppi alt dette her. Det er det sentralbankene skal bekjempe. Ja, tallene tikker litt nedover stort sett rundt om, men vi er fortsatt på alt for høye nivåer. 5-6% i Norge, Europa og USA. Sverige her oppe fortsatt på 8%. Så er det forventet at de skal komme ned, både som følge av baseeffekter. Man ser lønnsvekst, for eksempel USA, kommer litt ned. Vareinflasjonen er på vei ned. Men så, på den andre siden så ser vi at serviceinflasjonen her i USA, den grønne linjen her sånn, den er fortsatt på en, måte, på en oppadgående trend, mens vareinflasjonen på vei ned. Så det er krefter som drar litt i ulike retninger her. Og jeg tror jo at i bunn og grunn så handler det om, og det sa Fed-sjefen for den dag, at dette handler om arbeidsmarkedet og hvor stramt det er. Og arbeidsmarkedet er fortsatt veldig stramt i USA. Det er mot full fart, men så ser man tegn til at dynamikken endrer seg litt. Men liksom de absolutte tallene er fortsatt sterke. Det så vi, fikk en såkalt JOLTS report her forleden dag, som jeg viser noe utdrag fra bak meg. Her er nye jobb openings da. 9,6 millioner nye jobber. Det er fortsatt et meget høyt tall, men kommer ned fra 12. Så ser man også at lønnsvekst er noe ned fra toppen. Så står vi midt oppe i en sånn sentralbankuke her. Fed hadde møte i går.
økte renten med en kvarting til intervallet 5% til 5,25. Det indikerer at de er på toppen eller nære toppen, slik ting ser ut nå. De sier at på en side så bekymrer bankuroen dem, men samtidig ikke. Det er litt sånn snakke med to tunger der. Jeg tror situasjonen er slik at de ser tendenser til svakhet i arbeidsmarkedet. De ser pengemengden som går ned, og de ser bankene som strammer inn, og ønsker å se effektene av den høye renten de nå har satt. Og vår take er at de kommer til å forbli omtrent på det nivået de er nå, men at de kommer til å forbli der litt lenger enn det som er priset inn i markedet. Norges Bank i dag morges økte også med en kvarting til 3,25. Store spenningsmomentet der var egentlig om Vollen Bakke skulle adressere den svake krona. Det gjorde hun egentlig ikke, annet enn at hun sa at den høye lønnsveksten kombinert med en fortsatt svak krone kunne i seg selv bety høyere renter fremover. Så der ligger fortsatt forrige prognose inne. Da hadde Norges Bank en rentetopp på omtrent 3,6. Markedet priser inn 3,75 omtrent nå som rentetoppen i Norges Bank, altså to ytterligere hikes fra Norges Bank. ECB har vel lagt fram sin rente nå mens vi står her. Forventningen var en kvarting opp til 3,25 med ytterligere 50 punkter i løpet av sommeren. Her sånn har vi til venstre Norges Bank. Banen er den blå linjen fra marsmøtet, mens den grønne linjen er markedets prising per i dag morges. Og det vi ser er at markedet priser en noe høyere topp enn det Norges Bank sa, altså rundt 3,75 priser i markedet, så priser man en relativt rask nedgang igjen av sentralbankrenten. Litt av samme bilde ser man i USA. Det er litt annen skala på denne grafen. Her er liksom sluttpunktet i 2023, hvor Fed selv sier at man skal forbli på dagens rente, mens markedet priser inn 3 kutt allerede innen årsslutt, og en kraftig nedgang innen årsslutt 2024. Og det er jo gjennomgående nå, at markedet priser inn om lag rentetoppen som kommunisert fra sentralbankene, men så priser markedet at sentralbankene må kutte mye raskere enn de selv kommuniserer. Sånn som vi ser markedet nå, så er vi i grunn enige i markedsforventning om rentetoppen, men så tror vi det kanskje vil drøye litt lenger før sentralbankene må kutte. Og når de først må kutte, så tror vi at de kommer til å kutte lenger og hardere enn det som priser inn i markedet. Og dermed så blir summen av renteforventningen vår ikke så langt unna hvor markedet priser akkurat nå. Slik at durasjonsposisjonen vår har gått fra å være ganske kraftig undervekt til å legge oss tett på nøytral for øyeblikket. Så bare kort om resultatsesongen så langt blant våre selskaper. Nå kommer Leif til å snakke etter meg og snakke langt mer detaljert antageligvis om resultatene. Men sånn grovt sagt vil jeg si at resultatene innenfor vår bransje er ganske ok, sånn første blikk. Så er det en del bransjer og selskaper som sliter med marginer grunnet inflasjonen. Kjente selskaper som vi vet om, Tine, Felleskjøpet, Stora Enso, konsumbankene sliter litt grann. Samt eiendomsselskapene som selvfølgelig har sine utfordringer.
En del har fortsatt sterke ordrebøker og ordrebøker som bygger bra, mens en del rapporterer om et klart svakere makrobilde fremover. Innenfor eiendom så ser vi fortsatt moderate nedskrivninger, samt at utviklingen fortsetter hvor de sliter med å møte nøkkeltallene, loan to value og rentedekningsgrad, og sånn sett er ratingene under press fortsatt. Og det som gjelder der er nok en gang investere de selskapene som har enten buffer nok til ratingkravene, eller at de har kapasitet, mulighet til egenkapital eller salg av assets. Så skal man også være oppmerksom på at man ser et tydelig optikk i konkurser nå. Man ser det fra diverse selskaper som driver med det, og type Experian og så videre. Og vi så også europeiske high yield default-tall som kom inn i dag morges, opp fra 0,4% i mars til 1,2% i april, og løper nå på en year to date på en 12 måneders default rate på 3,5 omtrent. Så det er litt av bevegelse i det segmentet der. Så for å oppsummere, så vil, tror vi, bankuroen vil fortsette. Banker vil fortsette å være litt tilbakeholdende med kredittgivning. Og vi tror at det kan være faktoren som tipper oss inn i en resesjon eller en økonomisk tilbakegang utover året. Og ikke være overrasket om vi får flere bankkollapser, enten som følge av deposits eller kredittexponering gjennom 2023. Høy inflasjon er fortsatt problemet som sentralbanken skal bekjempe. Og vi tror vi egentlig snakker om er high for longer. Ikke nødvendigvis higher for longer, men at vi er og nærmer oss rentetoppen. Men at den kommer til å måtte være her litt lenger enn det markedet ser for seg. Rentetoppen, som sagt, noenlunde in line med hva vi tror, men vi synes reverseringen er priset inn for tidlig i markedene, og at den reverseringen er i og for seg for mild. Så vi tror på en kurve som ligger flatt ut lenger, og da bratter kraftigere ned når man først skal reversere. Summa summarum, som sagt, nøytral durasjon for øyeblikket. Kreditmarkedet, slik vi ser det, har bare OK verdi for øyeblikket. Sårbart for sjokk, men samtidig en høy løpende yield som vil kunne absorbere en del uro her. Så jeg tror fortsatt IG kredit gir god sikkerhet og begrenset nedside, mens high yield er meget høy løpende avkastning på rundt 10-11%. For de som tør å ha litt eksponering der i det makrobildet vi går inn i. Så det oppsummerer hva jeg har tenkt å si i dag, Tommy. Hvis det finnes noen spørsmål der fra seerne, så tar jeg gjerne det. Det har vi fått, så vi tar med et par, Torolv. Håper det greit. Et par spørsmål på pengemarkedsfond. Du hadde jo en slide her som viste penger ut av bank og penger inn i pengemarkedsfond. Kunden skriver, du sier at det er stor flyt inn i pengemarkedsfond fra amerikanske investorer på grunn av bankuro og høy løpende rente i pengemarkedsfond. Hvordan er situasjonen i Norge? Hva er løpende rente i pengemarkedsfondene sammenlignet med bankinnskudd her hjemme? Jeg vet jo at norske banker har vært flinkere enn amerikanske banker til å sette opp innskuddsrenten. Så avstanden er på en måte ikke like stor i Norge som vi ser i USA. Men det er jo en flow som vi egentlig har forventet det siste året. At vi skulle få store, potensielt store midler fra
bankinnskudd og over i pengemarkedsfond. Og også her så er det betydelig mer avkastning å hente på å gå den veien. Så jeg vil si at vi har ikke egentlig sett mye av den flowen, men det ville vært veldig rasjonelt, og jeg har i grunn forventet det. Så det er pengemarkedsfondene er åpne, og det er meget godt investeringsalternativ, lav risiko investeringsalternativ i dagens marked, mener jeg. Og yielden, ja, det var et spørsmål, den ligger opp mot 5% PT i våre fond. Ja, og da kan jeg ta med en tilleggsopplysning. Vi har jo et nordisk pengemarkedsfond også, og det løper nå med en yield per månedsslutt som er 0,66% høyere enn våre rene norske portefølje. Så det er jo greit å opplyse om. Skal vi se her, i forrige webcast, Rolf, så var det jo en del spørsmål også da rundt bankkrisen og effekten på kredittspreddet på ansvarlig lån, som var mye fokus da rundt Credit Suisse. Hvordan har spredden i ansvarlig lån utviklet seg den siste måneden? Det var jo en voldsom spredd ut i spesielt 81s da. Vet ikke om spørsmålet relaterer seg til 81s fondsobligasjoner eller faktisk ansvarlige lån, men det var jo først og fremst ansvarlige lån som fikk voldsomt spredd utgang etter Silicon Valley-situasjonen og Credit Suisse. Så kom det nesten umiddelbart, vil si 70% tilbake igjen. Og så har man ligget i sånn range rundt der, omtrent siden. Men i det internasjonale markedet så handler nå 81-obligasjoner 150 punkter bredere enn det de gjorde før denne situasjonen kom opp. Og jeg vil si bank generelt, alt fra seniorbank, senior non-preferred, ansvarlige lån og fondsobligasjoner har fått merke bankuroen. Så det er på en måte spredder ut i hele sektoren, og sentimentet rundt bank har forverret seg. Det knytter seg ikke sånn spesifikt til uro rundt de bankene vi investerer, men det er mer sånn sektor-wide sentiment-sak. Har du sett noen andre smitteeffekter av den siste tids uro, spør kunden her? Ja, det er på en måte den vi egentlig snakker om, hvor uroen rundt amerikanske banksystemet, og kanskje spesielt liksom, små og mellomstore amerikanske banker, hvordan det smitter inn i hele banksektoren og påvirker spredden der. Vi så jo Handelsbanken gjorde en treårig seniorobligasjon her for forrige uke. Et papir som normalt ville gått 20-30 punkter tightere antageligvis enn det det gjorde. Så smitteeffekten er der sånn sett. Det er i grunnen den sektoren vi har sett det på. Bra, Torolv. Jeg tror vi skal prøve å holde tidsskjemaet her og si takk for at du kom i studio. Vi skal slippe til Leif. Yes. Da blir det tid for en liten oppdatering på aksjesiden av det norske finansmarkedet også. Vi er jo midt i resultatsesongen nå, og det skjer veldig mye, så det blir jo kanskje litt hovedtema her i dag. At, utrolig store utslag på tall her nå i første kvartal. Jeg kommer litt tilbake og har laget noen grafer på det. Men for å håpe vi starter på det vanlige sporet, da, i det lange bildet, så står børsen litt sånn og stamper på stedet hvil her. Det er fremdeles sånn rundt nullpunktet siden årsskiftet. Så du ser, da har vi jo basically i halvannet år med noenlunde flat børs bak oss. Det svinger mye fra aksje til aksje, men sånn alt i alt så blir det liksom på stedet hvil. Det store bildet er også det at resultatene fortsetter å være gode, sånn at prisingen av børsen er fremdeles i den lave enden av der den normalt pleier å ligge. Men ja, som jeg åpnet med, det er veldig volatilt om dagen. Kommer litt mer inn på det. Hvis vi da ser på resultatsesongen hittil, så er vi omtrent halvveis. Da har ringet ut den øverste linjen som viser sum,
Alle de andre er jo sektorfordelt. Hvis jeg, så langt i sesongen så er det 30 av 66 selskaper i hovedindeksen som har lagt frem tall. Snittet nå er jeg håper jeg skuffer litt på topplinje. Sånn i antall selskaper så er det litt flere som leverer lavere enn venta enn høyere. Altså litt flere røde enn grønne. Hvis også på aggregerte tall så ser vi at det står minus 3,92, altså i sum så er det også litt lavere topplinje enn venta. Så ser vi strengt at det samme bildet på earnings lenger nede i regnskapet. På bunnlinjen er det ofte mange engangseffekter, så derfor blir det kanskje litt sånn større utslag enn det underliggende utviklingen skulle tilsi. Men i antall så er det nok så jevnt, hvilket som er bedre enn ventet og dårligere enn ventet, men i sum så er det altså minus 15%. Det skyldes en del sånne engangseffekter på noen av de større selskapene. Jeg har tatt frem en ny graf som viser kursutslag på rapporteringsdag. Det er egentlig den som illustrerer best hvor volatilt det har vært denne sesongen her. Og vi ser det er veldig mange selskaper som har fra 5% og oppover kursutslag på rapporteringsdag. I positiv ende så ser vi sånn som Autostore og Nell. Der er jo selskaper som strengt tatt har, jeg må si, de leverer ikke så veldig bra tall, men på en måte forventningene var lavere. Og så ser vi motsatte, de som har falt mest på tallene her, det er også en blanding av noen som leverer relativt bra, men likevel forventningene er enda høyere. Så vi ser et par av de store, sånn som Norsk Hydro og Yara, utmerker seg her, med relativt store kursfall, på tross at de leverer ganske bra. Det er altså aksjer som er rimelig priset, men likevel forventningene lå tydeligvis enda høyere. Så det er en del sånne kortsiktige sjokk i markedet for tida. Det kan indikere da at det er mange som på en måte spekulerer at tall skal bli gode eller ikke, sånn at de kjøper aksjen i forkant av tall og så selger i etterkant uansett. Så det har vært mye, håper jeg, store utslag som for så vidt ikke nødvendigvis har vært spesielt rasjonelle heller. Når vi ser helt til enden her, så er det Nordic Semiconductor som har det største fallet på resultatdag. Og det var litt mer sånn greit nok, for det var jo skuffende tall. De tar ned guidingen fremover, så da er det på en måte betimelig at aksjen faller også. Men se, i dag kommer jo Wallenius Wilhelmsen med tall, som også de nådde ikke opp til forventningene, men det var mye engangskarakterer som gjorde at de skuffet. Så jeg håper å se et fall på da 15%. Det er jo enormt mye når aksjene tjener så bra som den faktisk gjør. Så litt spesiell sesong akkurat i år, så får vi se hvordan det utvikler seg. Vi er jo som sagt cirka halvveis, så mange selskaper igjen. Ser vi bare på sektorutviklingen hittil i år, så ser vi litt det samme bildet som ved forrige månedsskiftet. Kommunikasjon, som har vært vinneren så langt, det er jo tenkt at bare Telenor litt lavere enn det var forrige måned. Det var Telenor er da et av de selskapene som kom en del ned på tallene i dag. Aksjene har vært bra hittil i år, men litt ned igjen i dag. Ellers så ser vi av de store sektorene, så er jo konsum begynt å klatre oppover. Altså oppdrettssektoren og Orkla. De håper jeg har gjort det bra, både oppdretterne og Orkla, etter at skattesaken begynner å komme litt sånn i bakspeilet. Industri, det er jo særlig Kongsberg-gruppen som har dratt lasset, men også en del innenfor shipping er bra der. Materialsektoren er nå så vidt på plussiden. Det er jo særlig Hydro som har gjort det godt der. Så da skal vi se hovedindeksen, OCBX, så vidt på plussiden av PT. Så er det energisektoren på minussida. Da er jo oljeselskapene, unntatt Equinor, står seg sånn noenlunde greit. Ellers er det jo oljeselskapene som er på minussida der. Kom tilbake med litt grafer på oljepris og gasspris. Det er jo på en måte en del ned da year to date. Så det er ikke helt uventet utvikling. Denne skal ikke bruke så lang tid på det i dag. Jeg pleier å gå gjennom den, men det er egentlig bare for å illustrere eller understreke de viktigste sektorene vi har i Norge, at det er energisektoren, det er finans, industri, konsum og materialsektoren som er det viktige. Vi har på en måte litt skjevt sammensatt børs, det er vel de fleste klar over nå. Så da går jeg litt mer inn på inntjeningsforventningene, hvordan de utvikler seg. Og da ser vi litt det samme bildet som jeg har sett hittil i år. Hva for nye seere, for å rekapitulere her, X-aksen er ukenummer gjennom året. Y-aksen er på en måte sånn syntetisk aksje som er komponert på samme måte som hovedindeksen.
Det vil si at det er en sånn hovedindeksenhetsaksje forventes å tjene PT ca. 100 litt over 20 enheter, altså korresponderer med da en hovedindeks som er på 1200 poeng, altså nå priser vi da ca. 10 ganger inneværende års inntjening. Den tendensen har vært fallende hittil i år, men har kanskje falt mindre enn det mange skulle tro. Det er fordi at det som har trekt i negativ retning, det er særlig det olje- og gasspris som har på en måte utviklet seg svagt i år. Men så er det for så vidt en relativt positiv utvikling på ganske mange andre sektorer som vi kommer litt tilbake til. Så det betyr at i forhold til der vi sluttet av fjoråret, så ligger vi nå ca. 14% under. Og det er nok kanskje noe mindre enn det en del skulle tro. Kommer tilbake til med gasspriser siden. Så når vi da ser på de ulike sektorene, hvem er det som bidrar negativt, så er det jo som nevnt energisektoren. Her er det jo olje- og gasspris da, som går rett inn i regnearkene. IT, det er jo Nordic Semiconductor som jeg kommenterte, som drar, hovedsakelig drar den sektoren så kraftig minus. Men så ser vi ellers at det er en flat ok utvikling på de ulike andre sektorene. Hvis vi da begynner å se litt på 2024-tallene også, så ser vi den samme 2023-kurven, den blå her altså. Så er vi 2024 viser en langt flatere utvikling. Så det er klart at nå har vi kommet til et punkt hvor faktisk neste års estimater ligger høyere enn inneværende år. Så i sum betyr det at man på en måte ikke lenger forventer inntjeningsfall til neste år, sånn som man har gjort frem til nå. Så får vi jo se hvordan det utvikler seg. Det er jo langt igjen året, så det er jo kanskje litt tidligere. Tidlig å legge for mye vekt på dette. Hvis vi da ser på litt på oljeprisen først her, og da er jo poenget dette med oljemarkedet er jo velbalansert. Den grønne og den røde kurven viser på global produksjon og etterspørsel her. Den blå linjen er jo globale oljelagrene, og det er jo forklaringen på hvorfor OPEC litt overraskende kuttet da i påska. Det var jo på en måte den tendensen som har vært over ganske mange måneder, at lagrene går opp. I Norge har vi jo levd i den tro at markedet har vært relativt stramt, men det er tydelig at det har ikke vært så stramt likevel. For på tross av da kuttet, så har jo oljeprisen fortsatt å falle. Og så bare ta med en liten graf som viser de største produsentene her. Den grønne kurven er i Russland, den har på en måte falt ut, fordi det gir ikke offisiell statistikk lenger. Men vi ser da den røde, som er Saudi-Arabia, det er fra akutte her, så det er på en måte en betydelig reduksjon i oljeproduksjon fra Saudi, mens USA, den blå kurven, den holder seg noenlunde på stedet hvil. Det er oljeprisen. Dette er da de siste 10 år. Det har vært en veldig volatil periode, men tendensen har vært svak egentlig siden da i fjor sommer, hvor etterkant av krigsutbrytet, hvor oljeprisen toppet ut, så har det egentlig vært jevnt fallende. Den fikk seg et løft her ved påsketida, da de OPEC kuttet, men har nå vendt nedover igjen. Nå er jeg i overkant av $70 fatet, som kanskje er litt lavere enn det de fleste skulle tro. Dog er det sånn at de fleste, i hvert fall i Norge, da, fortsatt ser for seg et strammere marked utover i året. Med andre ord at oljeprisen skal bevege seg oppover. Men klart, oljeprisen er veldig vanskelig å spå, så vi må bare konstatere at den er relativt svak. Gassprisen nå, det samme. Her viser den europeiske gassprisen de siste 10 år i en kontekst som tilsvarer strømpris. Altså dette er da i euro per megatime. Og så vil vi se at den har fortsatt å falle etter nyttår. Nå har vi på en måte vært klar over det en stund at gasslagerne er relativt fulle da, nede på kontinentet. Og det blir ikke noen strømkrise på kontinentet denne sommeren. Og så er det kanskje at frykten for neste vinter begynner også å avta litt mer og mer. Sånn at hvor gassmarkedet i Europa finner sin likvekt, det er litt usikkert. Men det er vel rimelig å anta at vi på en måte ikke skal ned til det beltet hvor vi da var før krigsutbruddet, altså ned på 20-tallet her. Den nye marginalkosten for gass i Europa er transportert flytende på skip, da, enten fra Midtøsten eller USA. Så det vil jo på en måte gi en høyere basispris enn det vi hadde tidligere. Men
Det er denne prisen her som brukes i regnearket når det gjelder estimatene på Equinor og vår og så videre. Det er klart at dette er hovedforklaringen på hvorfor interessentene går ned da på Oslo Børs. Hvis jeg ser på banksektoren, det er jo noen av bankene som har begynt å lage tall allerede. Bankaksjen i Norge var jo i mars var jo negativt påvirket av hendelsene i USA og internasjonalt på banksiden. De norske bankaksjene hentet seg egentlig bra inn igjen i april og vært sterke i forkant av tallene. Tallene var jo også knallbra, og det er litt det vi har snakket om lang tid, at perioden med oppgang i renter er positiv for bankene, gjør det lettere for de å heve marginene. De norske bankene leverer egentlig knallbra. Vi ser også på bankaksjene at å levere bra er ikke nok sånn kursmessig. Så faktisk de norske bankene har også falt på tallene. Så banksektoren fremstår fremdeles veldig attraktiv. Men kursutslaget i det korte bildet er større enn det normalt er. Vi har også sett på dette sjømatindeksen siste året, egentlig bare for å få fram det kraftige fallet som var med skattesjokk i høst. Men siden det har sektoren egentlig utviklet seg ganske greit. Sjokket etter skatteøkningen har på en måte lagt seg litt. Samtidig er jo spotprisene veldig gode. Jeg viser her. Det er jo da spotprisen på laks siste 10 år, så vi ligger oppe i høyre hjørne her. Spotpris på over 110 kroner kiloen, eller ca. 110 nå da. Og vi er for så vidt egentlig etter høysesong, det pleier å være rundt påsketider. Så i likhet med i fjor så har prisene holdt seg ganske bra også i etterkant av påsken. Det er vesentlig høyere volym i år enn det var i fjor på den tiden her. Så man må egentlig kunne si at prisene kanskje er litt høyere enn det man burde forventet. Med tanke på at i fjor var det et lavere volym som ble eksportert, men nå holder prisen seg høyt, selv på relativt gode volymer. Så det er fortsatt en, tre måneders tid før det virkelig store volymet på sensommeren kommer til markedet. Så det er jo rimelig å håpe på en fortsatt ok prisutvikling. Nå skal oppdretteren levere resultater neste uke. Vi får se hvordan aksjene responderer på det. Vi har rimelig antatt at vi får en bra topplinje. Så vet vi jo det at det har vært en del problemer med lus og annen biologi, så klart at kostnadene er jo fortsatt under press på sektoren, utover skatten da, selvfølgelig. Det var et lite skråblikk på de viktigste sektorene, så har vi på de aggregerte tallene på børsen her. Da var det dividendegild, for det vi har kommentert tidligere, at lønnsomheten har vært vanvittig god i fjor og forstått gjennom vinteren og starten på i år også. Det er at utbyttene er jo på veldig høye nivåer. Så den stiplet kurven her viser bare dividendegild, altså snitt utbytte på Oslo Børs målt mot markedsverdi. Så jeg ser nå ligger den da på ned opp mot 6%. Bare lagt det var 10-årsrenta her til sammenligning, så har man på en måte en ganske god premie på det. Så grunnen til at utbyttegilden har økt, det er jo selvfølgelig at kursen er flate, samtidig som nominelt utbytte har økt. Dette med prisingen når det gjelder earningsgild, det er jo litt av det samme. Dette er jo på en måte summen av overskudd, delt på summen av markedsverdi. Så det har jo også gått rett til himmels, kombinasjonen av høy overskudd og flat markedsverdi. Så det sammenlignet også da med 10-årsrenta her, og hvis du ser da det skravierte området, altså det blå området, så representerer da forskjellen på disse to kurvene, altså risikopremien. Så risikopremien da på ca. 9 prosentpoeng, det er jo også rekordhøyt da i den 10-årsperioden her. Så det viser jo egentlig hvor attraktivt priset børsen er, eller man kan se på en annen måte at investorene tror ikke de gode tidene vil vare, og at multiplene derfor kommer opp igjen i form av at overskuddene går ned. Så det er på en måte den andre måten å tolke det på. Men man kan jo si at det er fortsatt rom for at overskuddene kan falle som 25-30% før børsen prises på normale intervaller igjen.
Ta en lite blikk på Gambak, egentlig avslutningsvis, med performance hittil i år. Vi ser ved siste månedsskiftet, dette er etter fulle høyeste honorarsats, så ligger fondet slightly bak benchmark. De viktigste bidragsytterne i år har vært Protector Forsikring. Vi har hatt en knallstart på året. Aksjene har gått veldig bra. Også oppdretterne, SalMar og Mowi, som vi så på grafen i start, de har utviklet seg bra. Så det er litt sånn special case. Europris har vært bra også, et litt mindre selskap. Og Kongsberg-gruppen har levert veldig bra i år. Så i motsatt ende ser vi på en måte litt av energisektoren, den sykliske, som da har vært svagt. I tillegg Nordic Semiconductor på IT-sektoren har vært svagt hittil i år. Så vi har valgt å beholde en del av disse aksjene, på tross at de på en måte har falt litt i år. Det er, jeg håper, langt mellom de gode kandidatene for tida, så det blir litt at en del av de som er svake har vi valgt å beholde, rett og slett fordi at vi finner ikke gode nok case ellers. Så jeg ser hvilke endringer som har gjort i porteføljen year to date. Så dette er da kombinasjon av kjøpsalg og verdiendring. Vi ser at vi har økt på en del i DNB, det er jo rett og slett fordi vi liker banksektoren. DNB har kommet litt ned i forhold til de andre bankene, som er litt mer attraktive igjen. Vi har økt litt i Borr Drilling, vi har tatt litt grann Betty Oil Service. Vi fikk besøk av en journalist her i går, så jeg kan lese litt mer om det i avisen en av dagene. Men så er det mye oppdrett, så det er faktisk Mowi, Salma, Bakkafrost. Så tre av de fem største økningene er da oppdretter i år. Så i andre enden så er det Vår og AKBP. AKBP har vi solgt oss helt ut av, Vår har vi fortsatt noe igjen. Men vi har redusert av blant de rene oljeprodusentene. Egentlig for å frigjøre litt oil service. Vi har kjøpt litt rigg og lignende. Men holdt opp til summen energi ganske konstant, så vi har gjort en endring i miksen der. Siste grafen på programbok her, og for å vise litt sektorfordeling. Det er finans og energi som er de største sektorene, ikke unaturlig det. Konsum har også økt i betydning, veldig stor. Men ser vi da det relative bildet, så er jo globalt sett finans det største relativt bette. At forbruk er så stort på relativ, det skyldes også at det er en bitte liten sektor i benchmark, da. Så det er jo særlig Europris som da drar opp der. Så har vi på en måte en stor undervekt på Telenor. I industri har vi også en stor undervekt. Her er det jo da, ja, særlig Tomra da, som på en måte drar opp undervekten der. Ja, avslutningsvis, bare se de lange grafene her som vi må vise når vi snakker om avkastning. Så ser vi har fortsatt en hederlig avkastning på det lange bildet. Da er vi nærmet oss slutten, men vi har rom for noen spørsmål til, og da håper jeg mange har vært flittige til å skrive spørsmål på chatten her. Da skal vi besvare så godt vi kan. Vi har fått inn noen for Leif, men vi har alltid plass til flere spørsmål. Så skriv inn til Leif hvis du nå sitter der ute og lurer på noe rundt aksjemarkedet. Vi skrev jo i invitasjonen i dag, Leif, som du også henviste til. Det har vært litt halvkjedelig med litt volatilitet på Oslo Børs. Halvannet år snart sidelengs. I dine øyne, hva er triggeren for å på en måte komme ut av det båndet på oppsiden? Jeg tror det har jo det som holder børsen igjen, er jo at ser man frem til for halvannet to år siden, så var det jo veldig sånn rentedrevet marked. Så det er vel rett og slett at den drahjelpen som var i alle år fra fallende renter, og dermed høyere multipler på børsen, den er slutt. Så nå er vi på en måte i den fasen hvor det er inntjeningen som driver børs. Og jeg håper det er earnings yield og de tallene der, de viser jo på en måte veldig høy og solid avkastning på aksjeinvesteringer. Men hvis du på en måte skal få den multiple ekspansjonen igjen, så må man på en måte få mer ro i finansmarkedene. At man må frykten for ytterligere renteoppgang, den må liksom avta. Det må liksom gå seg til litt igjen. Finansmarkedene er litt urolige. Oslo Børs er litt i særstyring fordi at vi har mye syklisk industri som har veldig høy lønnsomhet for tida. Så at de norske multiplene er veldig lave, men det på en måte, det veier ikke tungt nok vektskåler til internasjonale investorer til liksom å dra på med eksponering i norske aksjer.
Og dagens overskrift, Leif, den var jo «Er det noe optimisme å spore i kvartalsresultatene?» Sånn, nå er vi jo ikke ferdige enda, men ser du noe som ser bra ut for den videre utviklingen? Ja, altså vi snakker jo med de fleste selskapene som leverer tall. Det er veldig gode tall, og de er på en måte fornøyde med tingenes tilstand, stort sett. Og jeg håper de klør seg litt i hodet når aksjene faller 5-10% på gode tall. Men det er bare, jeg håper sånn er markedet for tiden. Altså, det er ting man må vente til at det roer seg. Men det er klart at utsiktene er jo gode. Det er klart, i Norge så er det veldig mye råvareselskap. Altså det er lite fokus på ordringene og backlog og så videre. Har vi sett på de svenske selskapene som har mer av disse typiske store industriselskapene, så er ordreboka er jo på en måte en veldig godt barometer på temperaturen i økonomien. Og på de svenske industriselskapene så ser man at ordringene er jo kjempegod. Og ordringene er jo egentlig da, håper jeg, neste kvartalers omsetning. Så det er på en måte en innebygd guidance. Når du håper jeg, har en sterk vekst i ordreboka, så kan du også håper jeg, anta at omsetningen følger deretter i kvartalene fremover. Når man ser jeg, litt med skråblikk på Sverige, da, som har mer av den type industri enn det vi har i Norge, så er ordningene veldig god. Da siste spørsmålet her, Leif. Hvis man skal legge litt det positive i børsen her, og være litt optimist, i dine øyne da, hva er det som gjør Oslo Børs mest attraktiv nå? Det er klart, det er jo den store sterke lønnsomheten, at multiplen er såpass lavere som de er. Det betyr at det er jo rom for at ting kan bli dårligere, uten at vi egentlig får en veldig dårlig avkastning av den grunn. Så det er bra utbyttebeskyttelse. Det er klart det betyr mye det. Bra, jeg tror vi runder av der, Leif, for å holde oss innenfor tiden. Vi runder av der, som sagt, og dagens presentasjon og video, det ser du når vi sender ut våre faktaark om noen dager. Så se opp for den i mailboksen din. Så får vi si takk til dere som så på i dag, og på gjensyn ved neste månedsvebkast. Ha det bra!